For det første så har vi fått en ny virusvariant av omikron, som heter BA5, som er mer smittsom. Det ser vi helt tydelig. Og den har overtatt i de fleste land den har kommet til i løpet av 3 måneder. Og i tillegg så er det gått en stund siden folk var syke, og enda lenger siden mange fikk sin tredje vaksinedose. Sånn at beskyttelsen mot å bli smittet, altså antistoffnivået ditt i blodet om du vil, det vet vi faller med tiden, og det gjør at det er lettere å bli smittet med nye varianter. Og den tredje årsaken er nok at vi lever veldig normalt, så vi har veldig mye kontakt med veldig mange mennesker. Vi lever egentlig akkurat som før. Og det er klart, når vi da har en mer smittsom virusvariant, så er det ikke så rart at smitten da stiger, selv om det er sommerstid. Og siden smitten nå øker, hva er det viktig å passe på gjennom sommeren? Nei, vi har jo ett råd i Norge som gjelder fortsatt, og det er at blir du syk, så hold deg hjemme til du er frisk. Og hvis du ønsker å vite om du har covid, så kan du ta en hurtigtest, en såkalt selvtest. Og den fins rundt i kommunene, den er tilgjengelig, og den fins også på apotek. Og veldig mange nordmenn har jo blitt kjent med de selvtestene. Så det er på en måte det som man kan gjøre.